En, ikke gammel, men tidligere midtfelt traffe i tunnelen under varmelig stasjon. Erik Midtgarden, hvordan går det? Nei, det går bra. Det gjør det. Jeg har ikke noe klart på, så da går det veldig bra. Hvordan livet som heltidsspiller i Råde? Det er deilig det, egentlig. Det er jo hver guttedrøm, det er å være heltidsspiller. Så nei, det er egentlig bare positive ting å si om det. Nærmer seg seriestart for Eliteserien, er formen om mars? Ja, vi gikk på en smell i går da, mot Fredrikstad. Tappte 5-1, og vi fikk en liten tankevekker der. Så jeg tror ikke det å gjøre på, så vi får håpe vi stiller bedre forberedt mot start. Men det ser greit ut, det gjør det. Deg og spilletid, hvordan har det vært? Jeg har startet alle treningskampene, men nå har det vært litt småskader og litt sånn, så vi får se når serien starter. Hva synes du om kampen her ute? Det var... Hva skal jeg si? Nå må du klippe, vet du. Jeg klipper ikke, ja. Nå går alt bare rundt. Nei, hva skal jeg si? Jeg savner litt... Du klipper nå, ikke sant? Nei, jeg klipper ikke. Du, da tar vi det av på nytt! Nei, kamera går! Spør en gang til nå, kan du få... Nei, ja, still spørsmålet! Nei, spørsmålet! Spør en gang til, så kan du... Nei, du kan ikke bare prate sånn helt til du spiller spørsmålet en gang til. Hva synes du om det som ble levert her ute på banen, av det brune? Nei, jeg er oppe av Mjøndalen ville klare å slå Godse. Det har vært veldig moro, men Godse var vel et par hakk, eller i hvert fall et hakk for stor i dag. Kanskje... Det mangler litt gnist i minnerslaget, jeg vet ikke, men... Nei, men ingen forventer at Mjøndalen skal vinne mot Godse uansett, så... Så alt i alt var det vel en helt grei kamp. Noen siste bevinget ord mens du er på MIF TV? Ja. Kan bli lenge til neste gang? Ja. Nei, jo, si at jeg hadde to veldig fine år i Mjøndalen, og det... Jo... Ha det bra, da. Både trener og spiller og ikke minst supporter har vært helt fantastiske, så det... Skal vi signere nå? Gå inn og signere den, eller? Ja, vi kan bare gjøre det etterfell. Vet du, er det avklart på noen, eller? Ja, han bytter igjen. Han gjør det? Ok. Nei, altså, spillere, trenere, supportere, alle rundt klubben har vært helt fantastiske, så... Fantastiske, heter det vel. Så jeg skal ikke se bort fra at jeg kommer tilbake enda. Som spiller, ikke tilskuer? Ja, som spillende trener, tenker jeg, når Vegard blir for gammel. Vi får se. Yes. Lykke til videre, i hvert fall. Takk.